sikkert vi begynner å danse. Nosa er ikke så langt unna etter på si langhus nå. Ja, det er bare rett til du begynner, det. Så langt. Hva andre er den da? Du ser vi ikke. Jeg står rett på gammel blod og tøyre på deg. Det er en annen enn i dag som er på ferie. Han er på ferie sin. Det er ikke trompet. Det er trompet, men det er ikke trompet. Jeg så er det litt koseligere også, bare sånn ut av det. Jeg tok seg ikke inn egentlig, langt i samme tid. Ja, det er en god film. Skal vi synge nå? Det er en fin kjole.
jævla dyre. Så kan du bruke den da. For jeg kjenner at det mye lettere å spille så du bytter litt. Thank you.
Det er sikkert det. Det er noe som er på en måte.
too nice. Never. Kallere tider i hvert fall.
uten da? Hvor faen er du? Det var veldig fin i restauranten, Siri. Ja, det var jo sikkert. Det var jo sikkert.